Halla. Jeg tenkte på dette med sannheten. Sannheten, den er viktig, den. Jeg har rett. Wow. Ikke sant? Det er viktig. Det er deilig følelse av å ha rett. Jeg visste det. Og da hadde du rett over naboen, og du var litt mer fornøyd med han. Helt til han fant noe han kunne ta deg på, så han var litt mer fornøyd med deg. Og sånn fortsetter spillet. Og hvem som vinner til slutt, det får vi se hvem som dør først da. Det fascinerende med sannheten er at uansett hva forståelse du har av virkeligheten, så vil det være et perspektiv eller forståelse av en større sannhet. Du har aldri noen mulighet til å kunne holde hele sannheten i deg selv. Det vil alltid være begrenset av de brillene du har på deg, og den evnen du har til å fange opp totale bildet av hva som skjer, hva som er akkurat nå. Så du vil alltid ha en annen vinkel enn naboen på hva som skjer. Så med det så er det første, den vil alltid være begrenset. Nummer 2, det kan være sannheter som er høyere eller lavere sannheter, men de ekskluderer ikke hverandre. Et eksempel på det, som er kanskje veldig tydelig, er når jorda var rund, eller jorda var flat. Når jeg ser på jorda rundt meg, så er jorda flat. Det har jeg observert. Den er litt bølgete, og det er noen daler og fjell og Mjøsa rett her borte. Så jorda er ganske flat. Det er jeg enig om. Men så har jeg lært gjennom observasjon via andre, og sett det på film, og sett det på internett, og sett det i bøker, at jorda er rund. Oi, men da er den jo ikke flat. Shit. Er du med så langt? Så nå har man så vet at jorda er både flat og rund. Betyr det at jorda, selv om vi har skjønt så mye med så flinke vitenskapsmenn, at vi har skjønt at jorda er rund, betyr det at jorda ikke er flat? Nei, jorda er fortsatt flat. Det er flatt på bakken her ute. Hvis du tar det videre på et spirituelt nivå, så er det sånn at en sannhet ekskluderer ikke en annen. Og det har også veldig mye perspektiv å gjøre. Og du kan tenke deg som at hvis du tenker på i bevissthetsform, så er det et konsept veldig forenklet, er at det vil på en måte alltid være et ark, og det vil alltid være noe skrevet på arket. Så det er to forskjellige ting. Det er det som holder det, og det som er inni. Det er akkurat som hvis du skal regne ut at alt er tilfeldig, så kan du skrive en formel, helt sikkert, som kan forklare det. Jeg er ikke vitenskapsmann eller matematiker, så jeg kan ikke det. Men jeg er sikker på at i matematikk så har de funnet ut en formel som kan bevise at alt er tilfeldig. Men problemet med den formelen er at den må jo være skrevet på et ark for å bli regnet ut. Det må være skapt inni noe som ikke kan være tilfeldig, fordi ellers ville det ikke vært mulig å regne ut formelen om at det var tilfeldig. Så hvis du tenker deg bevissthet, så er det som at det er et rammeverk, og så er det det som flyter inni. Eller du kan si at det er alfa, omega, eller det maskuline, på en måte firkantet, og det runde som er bevegelige, kreative, som er inni det feminine. Flytende, dansende. Og det ene kan ikke eksistere uten det andre. Og da vil disse tingene, sannheten vil på en måte kunne ta form ut ifra hva slags bevissthetsforståelse du har der du er i din reise. Når du er på bunnen av et fjell og ser utover dalen, så kan du ikke se alt. Når du kommer høyere opp, over skogen, så kan du se, ja, det er skog her, så kan du se et større bilde, større forståelse. Og det betyr ikke at det ikke er sant, det som er lenger nede. Akkurat som du tenker på kroppen,
Så et eksempel, hvis du ikke er veldig åpen for en spirituell kjemi, på en måte, eller spirituell kontakt med kroppen din, så kan du på ett nivå tenke at nå føler jeg meg litt forkjølet, og jeg føler meg litt dårlig. Så er det, det må være fordi at jeg var hos naboen når han var syk. Det er sikkert besmittet han igjen, og faen. Sånn? Det er en forståelse. Og det trenger ikke være usant, selv om det kanskje finnes en høyere forståelse, som kan være at du går gjennom noe emosjonelt, som gjør at kroppen har kommet i en fase hvor den trenger å kvitte seg med forurensning, gamle ting som emosjonelt har suttet seg fast i kroppen, som du kanskje har bært på hele livet, men som nå løsner, og du blir lettere, og du føler deg sterkere. Frykt som du kanskje har bært på, og så videre. Når det slipper da, så kanskje du blir syk. Eller kanskje du plutselig får oppkastsjuka, og så er det egentlig fordi det går gjennom en spirituell oppvåkning, og akkurat da slipper du noe stort. Det trenger ikke å være at du har blitt smittet av noe, eller spist noe dårlig. Men det betyr ikke at det ikke er det heller. Det betyr at det er en forståelse som gir mening på et nivå, men på et høyere nivå så er det andre ting som spiller inn, fordi du har mer kapasitet til å på en måte ha følerne ute på et større register av det som skjer i virkeligheten. Er du med? Sannheten er at det alltid er en større sannhet. Hvis du skal holde fast i en sannhet, så kan du ikke vokse. Du vokser når du har forstått en ting. Når du får et nytt gjennombrudd i livet ditt og forstår noe nytt, så får du på en måte en ny sannhet, en nytt paradigme som du kan vokse inn i. Og så bruker du litt tid på å utforske det nye paradigmet. Ja, det er sånn det er, ja. Men på et tidspunkt så må du være villig til å slippe den sannheten. Uansett hvor mange bra lærebøker som skriver om det, til at du får et nytt paradigme som er enda større. Og da er de fortsatt sanne, de andre tingene, men de er sanne på en annen måte fordi du har en større forståelse hvor de passer fint inn, men som ikke livet ditt er begrenset til at det er sånn det er. Og med den forståelsen så slipper du å bli sittende fast i en sånn der at du tror at det må være på en bestemt måte. Så du kan tenke litt da på hva slags sannheter er det du har i livet ditt nå som du har sett på som så sanne at du ikke er villig til å stille spørsmålstegn en gang. Hva om du stiller deg selv, hva om det jeg trodde var sant, ikke er sant? Er du villig til å være åpen for det? Er du villig til at det finnes en høyere sannhet enn den sannheten du blindt tror på akkurat nå? Det er et interessant spørsmål.